braker det løs igjen. Det skal feires på Skansatt med brask og bram. Tre dager til enden. Etter året så går turen til Stavanger, hvor vi innorseres på Park Inn utenfor Stavanger sentrum. Det vi snakker om selvfølgelig 14-årsjubileumsfesten. Vi bruker kveldene til å bli kjent og kose oss med mat, live musikk og dans. Og det vil bli flere artister og blant annet på besøk av Together og Duostatus og Anne-Charlotte Fremgaard som skal bidra med å gjøre helgen spesiell for alle. På dagene kan du ta bussen som går rett utenfor hotellet ned til sentrum. Der kan du utforske handlegatene, gå en rolig spasertur i gamle Stavanger eller ta et besøk i Skansatt sine lokaler og se radioen fra den andre siden. Alle velkomne til å bli med på begivenheten. Ring og bestill på telefon 02525 og bestill på Park Inn Stavanger med bookingkode RADIO. På fredagen så samles vi i barn etter hvert som gjestene kommer for koselig sammenkomst og for å bli kjent. Bare å dukke opp når som helst etter ankomst til hotellet. På lørdag etter frokost dagen din til å utforske Stavanger by og alt rundt, eller ta et besøk i Skansatt sine lokaler. Om kvelden møtes vi til en treretters middag som vi forbrenner på dansegulvet cirka en time etter det. Da blir det livemusikk, dans og spillopper. På søndag det avskedsfrokost og bytte av klemmer og telefonnummeret. Prisene de som følger, fredag til søndag, enkelt rom, kroner 1835 for en person, dobbelt rom, kroner 2680 for to personer, lørdag til søndag koster et enkelt rom 1280 for en person, dobbelt rom 1985 for to personer. Prisene de inkludert frokost, festmiddag og dans. Kun festmiddag og dans koster 595 kroner og må forhåndsbestilles. Pris ved oppmøte, kun til dans, betales ved inngangen og koster 200 kroner. Som små brikker.